Da vi kom til kapittel 2, og i dette kapittelet da skal vi jobbe med dette bildet. Og da skal jeg begynne med å sende det videre til SnapSpeed, og det gjør jeg ved å gå opp i menyen og klikke på Rediger i SnapSpeed. Deretter så klikker jeg på Tools, og her er alle de forskjellige verktøyene som er tilgjengelige i SnapSpeed. Og i denne videoen da skal vi begynne å se på Tune Image. Når vi er inne på Tune Image så har vi tilgang til følgende verktøy. Avbryt endringer. Ta i bruk endringer. Få en oversikt over hva vi kan endre. Og vi kan endre alle disse tingene. I tillegg så har vi en knapp som lar oss redigere bildet automatisk. Og hvis jeg klikker på det så skjer følgende. Da blir det seen ut sånn. Og da kan jeg gå opp i høyre hjørne. Før. Etter. Før og etter. I tillegg så kan vi klikke her nede for å få fram histogrammet til dette bildet. Og her er histogrammet. Og hvis du har jobbet med et speilrefleks før eller med Photoshop, så kan det være at du kjenner igjen histogrammet og vet hvordan det fungerer, men for de av dere som ikke vet hvordan det fungerer, så kan jeg forklare det. På venstre siden så har vi mørke toner i bildet. I midten så har vi mellomtoner i bildet. Og på høyre siden så har vi lyse toner i bildet. Og jo høyere disse søylene er, jo mer informasjon er det i de mørke tonene. Så her er det ganske mange mørke toner, og det ser vi her. Så har vi bitte litt mellomtoner, og bitte litt lyse toner, og de lyse tonene er de her oppe. Og når vi redigerer et bilde, ved hjelp av disse verktøyene her, så tilpasser vi histogrammet. Så la oss begynne med å se på brightness. Jeg kan også klikke her, dra nedover for å endre hurtig. Men vi begynner med brightness. Drar jeg den mot høyre, så ser du at vi drar histogrammet mot høyre, og bildet blir lysere og lysere. Drar jeg mot venstre, så drar vi histogrammet mot venstre, og bildet blir mørkere og mørkere. Så skal vi se på kontrast. Drar jeg den mot høyre, så vil jeg gjøre lyse toner i bildet lysere, og mørke toner i bildet mørkere, og vi vil øke kontrast. Så nå skal jeg dra kontrast mot høyre. Ser du at histogrammet beveger seg ut mot ytterkantene, og vi øker kontrast. Og det motsatte skjer selvfølgelig hvis vi drar mot venstre. Da går histogrammet inn mot midten, og vi får et nøytralt bilde. Deretter så har vi saturation. Og det øker fargemettningen i bildet. Bildet har mange forskjellige farger, og noen av disse fargene de er ganske sterke. Hvis vi drar denne mot høyre, så øker vi fargemettningen i bildet, og fargene blir sterkere. Drar jeg mot venstre, så fjerner vi fargemettning, helt til vi kommer til svart-hvit. Så har vi ambience, som fungerer på en litt interessant måte. Denne har jeg ikke vært borti før, fordi det er ikke noe lignende i Photoshop, så vidt jeg kan forstå. Drar jeg den mot høyre, så får vi dette resultatet. Og det ser ut som, i hvert fall når vi drar mot høyre, så fjerner vi litt kontrast. Og drar vi mot venstre, så legger vi til litt kontrast på en interessant måte. Deretter har vi highlights, og den er ganske nyttig. Da påvirker vi kun denne del her av histogrammet, altså de lyse tonene. Så vi kan gjøre de lyse tonene lysere, eller de lyse tonene mørkere. Så har vi det motsatte. Shadows påvirker dette feltet, de mørke tonene i en bilde, og vi kan gjøre de mørke tonene lysere, eller de mørke tonene mørkere. Og så har vi hvitbalansen helt til slutt. Her kan vi gjøre et bilde varmere, eller kaldere. Og da skal jeg tilbakestille det jeg har gjort. Gå til Tools, Tune Image, og så skal jeg begynne å redigere dette bildet. Og når jeg redigerer det, så skal jeg nå bare prøve meg litt fram. Så jeg lurer på om jeg skal, jeg begynner med å gjøre de mørke tonene, de som ligger her, litt lysere, sånn at vi får fram detaljene. Skal vi gjøre noe med de lyse tonene i bildet? Lurer på om jeg akkurat i dette tilfellet kan faktisk gjøre de lyse tonene litt lysere. Så har jeg lyst til å øke fargemetning. Legge til bitte litt kontrast. Og jeg lurer på om jeg nærmer meg fornøyd. Ok, noe sånt som dette synes jeg er veldig fint.
Og når jeg klikker her så kan jeg se før og etter. Så jeg er godt fornøyd med denne endringen. Vi har ikke overdrevet redigeringen, det ser fortsatt relativt naturlig ut, og dette resultatet jeg fornøyd med. Og det betyr at jeg kan gå ned her og klikke på godkjenn endringer. Hvis jeg klikker her så fjerner vi endringene, men jeg skal klikke en godkjenn endringer. Og da er vi ferdig med dette steget. I neste video da skal vi jobbe videre, og da skal vi se på detaljer.